Jeg var den siste som gikk ut disse dørene her og lukket igjen. Herregud, jeg håper ikke det er samme historien. Det er en spesiell lyd i bygget som ingen klarer å bli helt klok på. Lyden kan høres fra flere steder i huset, men jo nærmere man tror man kommer den, jo lenger unna føles den. Ok, hva faen skjer her? Hæ? Nå var det noen som var borte siden på meg. Høy. Fy faen, kan vi ta på lys, vær så snill? Altså, hva faen skjer her nå? Lokasjon 2? Jeg tenker sånn, ja, når lokasjon 1, hvis det skal sette standarden, hva er lokasjon 2 da? Ja, da er det. Blir det verre eller blir det bedre på en måte? Ja. Det første oppdraget var veldig tøft. Jeg var ikke forberedt på den historien vi skulle få i det hele tatt. At det var så tøff historie. Det var veldig deilig å bli ferdig med det oppdraget, for det var så emosjonelt tungt for flere av oss i teamet å være der og utføre de undersøkelsene. Så det var spennende, men samtidig så var det, ja, det var befriende nesten å være ferdig. Kan han ha kjørt to barnehjem, liksom? Nei, det kan tror jeg ikke. Kan jo det. Det kan jo skje. Ja. Jeg heter Jenny. Jeg skal ha kontroll på alt til enhver tid. Passe på at folk er der de skal være, og at de gjør det de skal til enhver tid. Jeg heter Tonje. Jeg er vel kanskje den største skeptikeren i teamet. Men jeg er også den som er mest redd, tror jeg. Største pingla. Jeg håper at det blir litt mer aktivitet enn det har vært på de rundene jeg har vært på. Og jeg håper jeg kanskje kan få se en skikkelse. Og at jeg blir overbevist. Skeptiker som jeg er. Altså, du sier jo ingenting. Det kan jo være bokstavelig talt hva som helst. Altså, det kan være et sykehus, men samtidig så kan det være liksom en utedo. Altså. Tror du jeg har boket ut? Nei, jeg tror ikke det, men det er liksom... Jeg husker når vi kjørte oppover der, så prøvde jeg å få en følelse på hva det her var for noe. Og jeg husker jeg sa at... Jeg føler at vi kjører ut til et litt mer øde sted. Så jeg tror det må være noe type sykehjem av noe slag. Kunne trekke deg litt unna, og du har utsikt og er liksom litt alene da. Når vi begynte å kjøre oppover den trange veien, så trodde jeg at vi kanskje skulle til tuberkulosested, eller et eller annet sykehjem, eller rehabiliteringshjem, eller... For det pleier jo å ligge litt vekk fra andre og litt oppe i høyden. Men når vi kom opp, så fant vi jo fort ut at det her ligner ikke på et sykehus.
Velkommen til location nummer to. Tusen takk. Vi er fortsatt i Bjørnafjorden kommune, så vi har ikke akkurat reist så veldig langt da, fra forrige location. Det her er da altså et stort, hvitt hus med en ganske lang historie. Og den historien skal dere få opplest her på location. Så nå kan alle få lov til å komme inn i bygget, og så skal dere få vite hvor dere er. Oh yes! Yay! Er dere klare? Yes. Yes. Ja! Let's go! Velkommen til ny location. Nå er vi da samlet inne i et rom som mange kanskje har gjort seg opp en mening om hva kan være. Så nå skal da Jens få æren av å lese historien og avsløre hvor vi er. Vær så god. Tusen takk. Nå sitter vi på Christian Mikkelsens barnehjem. ...1916-1993. Langs en liten fjellskråning i Mobergslia i Bjørnafjorden kommune ligger tidligere statsminister Christian Mikkelsens æreverdige sommervilla, som senere ble barnehjem for tuberkulosetruede og smittede barn, før det til slutt ble et ordinært barnehjem. Villaen sto ferdig i 1916 og fungerte offisielt som et feriehus for Christian. Uoffisielt blir det fortalt at huset ble bygget for å huse hans mange elskerinner. Christian Mikkelsen var statsminister i Norge fra mars 1905 til oktober 1907 og hadde mange eiendommer i sin levetid. Blant disse er Gamlehaugen, som i dag fungerer som den offisielle kongeboligen i Bergen. Det var der Christian døde i 1925. I 1929, 4 år etter Christian Mikkelsens død, mottok Hordaland fylkeskommune et gavebrev fra styret for Christian Mikkelsens dødsbo. I brevet stod det at gaven hadde som betingelse at det skulle opprettes barnehjem for tuberkulosetruede barn på eiendommen. Dersom det ikke lenger var slike behov til stede og eiendommen skulle selges, skulle kjøpsummen benyttes til lignende formål. I begynnelsen var det plass til 35 beboere fra spedbarnsalder til de var 18 år. Barnepleieelever fikk allerede fra 1931 praktisk undervisning ved barnehjemmet. 15 år senere ble det også lagt inn teoretisk opplæring. Barnehjemmet i Mobergslia bestod etter hvert av 2 bygninger. Barna ble delt slik at de eldste ble plassert i hovedbygningen fra 1916, mens de yngre barna ble plassert i bygget ved siden av. Jeg heter Grete Myksvold, og jeg gikk på skolen, barnepleierskolen her i slutten på 70-årene og begynte å arbeide her et par år etterpå der. Og jobbet her faktisk nesten i 20 år. Og jeg har trivdes veldig godt. Hatt et veldig fint kollegialt miljø her oppe. Jeg har jobbet på den andre avdelingen med mer småbarn. Og da var det en gang en herfra, ungdomsavdelingen, som gikk opp på taket her. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg hadde i hvert fall en av de mindre ungene i armen min. Og da var den ungdommen på taket, og da heiv han altså... Da tok han hellene fra taket og heiv ned på oss. Og jeg gjorde alt jeg kunne for å beskytte barnet sitt hove, som stakk fram. Det enda med at jeg fikk hellene opp i mitt hove, og jeg måtte til legen etterpå. Men det gikk bra, det gikk bra. Jeg ble aldri sint på den ungdommen heller, for jeg skjønte jo at det var frustrasjoner i han, så... Mitt navn er Jenny Petersen, og jeg jobbet her først fra 69 til 70. Og så begynte jeg i barnepleien 74-75. Og siden den gang var jeg her til 1994, og jeg var den siste som gikk ut disse dørene her. Vi hadde jo gård her, så de fikk ta del i og var med på. Det var stor stas når bonden kom med melken. For her var jo ikke så mange menn det her, vet du. Så han var jo i fokus, han, og så var det vaktmesteren Hendrik, som hadde det veldig fint utenfor her. Og, ja. Det var virkelig et fint sted å være. De fleste som har snakket om sin erfaring fra Mobergslien er svært positive til ledelsen. Det blir nevnt at disse også var de såkalte gullungene,
som ble godt likt av de voksne, lite av det negative ble snakket høyt om. Det er i nyere tid kommet fram at flere av barna ble seksuelt misbrukt på mange av landets barnehjem. Over 20 av tilfellene dreide seg om Christian Michelsens barnehjem og skal ha foregått i perioden mellom 1950 og 1980-tallet. Det var jo en ting som en snakket veldig lite om den tiden, men plutselig en dag så kom det noen på døren som der det hadde vært overgrep, og da begynte vi å tenke litt på ting over enkelte barn, hvordan de kunne oppføre seg. Og da fikk vi litt sånne aha-opplevelser. Men jeg tror at det har skjedd før barna kom her. Men hva som har skjedd sånn ellers rundt, det ble ikke noe som vi oppdaget her i hvert fall, sant? Men nå svarer jeg for meg selv, da, kan du si. Men det ble ikke snakk om i gangene heller, om nok. Ikke så jeg vet om. Nei. Jeg vet, barnet, de vil jo alltid være solidariske med sine foreldre og eventuelt det de har opplevd før de kom her til. Så hva som er fra før og hva som er fra her oppe fra, det er veldig vanskelig å vite. Men personlig så kan ikke jeg helt forstå at de, mine kolleger som jeg kjenner, kan ha begått overgrep. Men jeg vet jo det ikke, selvfølgelig ikke. Bare håper på det at barnet som har vært der har gode minner herfra. Ja. At vi ville de vel den gangen de var veldig glad i de. Hvorvidt det ble brukt avstraffelser og strenge disiplinære tiltak på Mobergslien er uvisst, da dokumentasjon fra barnehjemmet er vanskelig å oppdrive. Men ettersom barnehjemmet hadde et svært kristent regime, i likhet med andre barnehjem på denne tiden, hvor voldelige avstraffelser er dokumentert, er det ikke utenkelig at noen av metodene som ble benyttet her på Mobergslien ikke ville blitt godt mottatt i dagens samfunn. På 1960-tallet ble de siste tuberkulosesmittede barna innlagt, og driften ble gjort om til et ordinært barnehjem. Da barnehjemmet ble nedlagt i 1993, var antall barn redusert til 16. Etter nedleggelsen har bygget blitt benyttet til bofellesskap og utleie av hybler. Bygget blir i dag kun brukt til oppbevaring. Da kommer vi til paranormale hendelser. Hørte noen dunk? Det vet jeg de snakket om, men det var borte på babyhuset. Men også oppe på loftet her. Og det der at han var statsminister bodde her. Selvfølgelig ville han ha litt kontroll over oss. Et hvert historisk sted med respekt for seg selv har et husspøkelse, eller to, sies det. Om det stemmer her i Mobergslia er opp til oss å finne ut. Det er en spesiell lyd i bygget som ingen klarer å bli helt klok på. Lyden kan høres fra flere steder i huset, men jo nærmere man tror man kommer den, jo lenger unna føles den. Det er fundert på om det er vind utenfra som er syndebukken, men den er tilsynelatende til stede når det er helt vindstille ute. Lyden blir derfor bare kalt Christian, og kan beskrives som en skyvelyd, som om noe konstant flyttes på. Åse Marie, som vokste opp på barnehjemmet på 70-tallet, hadde en gjentagende opplevelse som skulle skremme henne mange ganger mens hun bodde der. I utallige netter hadde hun et mareritt om fotskritt fra etasjen over, som beveget seg rundt og til slutt stanset i rommet rett over henne. Plutselig faller det en person gjennom gulvet, og hun bråvåkner. Personen beskriver hun som Christian Michelsen. Hva tenker dere? Hva er de første tankene? På'n igjen. Ja. Nei, altså, nå har vi vært på en lokasjon, barnehjem. Vi trodde kanskje at vi kunne legge noe av det bak oss, men det virker som at det kommer igjen her. De sakene som på en måte har kommet inn om seksuelle overgrep, det her var jo i en periode hvor de åpnet en egen sak for slike hendelser på alle barnehjemmene. Altså alle som hadde opplevd dette på barnehjem. Sånn at de kunne sende inn en søknad for erstatning. Så spørsmålet er om det er noen som har misbrukt det. Fortalt at de ble misbrukt når de egentlig ikke har blitt det for å få penger. Men sånn som jeg har forstått det fra hvert fall de som jobbet her på 70-tallet,
så var det et veldig godt miljø, og de tok med barna på alt mulig rart, fra skitur til sydentur. Altså, de gjorde alt mulig med dem. Og når de gjorde rampestreker, så var det ikke... Altså, de ble ikke sure på dem. De prøvde å forstå frustrasjonen deres, utifra det jeg forstod. Så egentlig på andre enden av skalaen enn... Helt andre enden av skalaen. Men vi har fått i oppdrag av driftsleder å prøve å finne ut hva denne lyden er. For den er jeg nysgjerrig på. Ja. Er dere klare for å begynne å rigge opp HQ og CCTV og sette i gang oppdraget? Oh yes, det er vi. Yes. Da foreslår jeg at vi kjører i gang. Ja. Let's go! Det som er tingen her da, er at i det huset her så er det en spesiell lyd som driftsleder og andre ikke helt klarer å bli klok på. Den dukker opp veldig tilfeldig, men som regel når vi hører den, spesielt her nede, så høres det ut som den kommer ovenfra. Så det tenkte vi kunne gjøre først, er å bare stå her i 2 minutter og se om vi kan klare å trigge den lyden på noen måte. Ja, så hva var det? Det var HQ? Ja, det var HQ, ja. HQ må være stille. HQ, vær stille! Ok, det var det. Fordi, jeg tror ikke det var HQ, skjønner du, for det hørtes mye nærmere ut. Hæ? Det der må jeg dobbeltsjekke. Hæ? Har ikke dere sagt noen ting? Vi hørte seriøst supertydelige stemmer. Vi trodde det var dere. Ja, men det var rett bak meg. Det var derfor jeg reagerte så sjukt. Jeg bare hørte HQ så høyt. Liksom. Det var som noen snakket rett bak meg. Ja. Ok, hvis det var en som snakket her nå, kan du gjenta det du sa, så vi kan høre det en gang til? Er det en dame her? Hvis du er i etasjen over oss nå, kan du bevege deg så vi hører deg? Hvis du er oppe, kan du lage en høy lyd så vi hører deg? Du lyder oppe, så vi må jo gå opp. Ja, vi gjør det. Det kom nesten som et sjokk, fordi jeg var så forberedt på at det var teamet som forstyrret oss. Men det var det ikke. Så det kan jo hende det er en kvinne som går igjen der oppe, det vet jeg ikke. Men noe var det i hvert fall. Hva er det som lager sånn lyd her? Er det en ovn? Ah! Men, står rett foran den, holdt jeg på å si. Nei, den er ikke plugget i. Hæ? Den her står jo ikke i. Hva
Åja, her? What? Oi, det er jo mye større. Den blåser jo kaldt. Her? Den blåser kaldt. Det var noe som tok meg på hodet. Ser. Eller så var det hevende spennende. Oi, det var noe som tok meg på nok. Nei, bak på ryggen. Jeg trodde jeg var borte i veggen. Jeg kjente noe på hele hodet, liksom. Altså, det var liksom, det var som om... What? Det var, ja, altså, det var akkurat som noen gjorde sånn her på meg, liksom. Ja. Men det var noe som liksom oppå hele hodet. What? Jeg trodde jeg kom borte i veggen, men jeg var jo langt unna. Det er altså mye lyd her, da, men... Ja, det er det som er greia. Det er mye lyd. Ja, men kan vi ikke skru av den der? Vi kan skru av den. Den blir så kaldt uansett. Ja, det er jo bare tull. Prøv å sette Annabelle på gulvet ved dørterskeren. Kanskje du gjør det siden jeg har kamera? Ok, hva faen skjer her? Hæ? Nå er det noen som er borte siden på meg. Ser? Ja. What? Altså, jeg sto sånn, og så bare kjenner jeg liksom noe altså, langt nede her, liksom. Ok, men da må vi jo sette opp Annabelle her. Hvis du er i nærheten og hører meg, kan du si hei bare sånn for å bekrefte at du hører meg? Hva var det for? Hva var det? Det lyset. Jeg så det. Det blinket et eller annet sted, men jeg vet ikke hvor. Ja. Jeg synes jeg hadde en lyd der bak, jeg. Det var en skivelyd bak igjen, eller langt borte der, dette. Var det? Ja. Ja. Ok, vær stille. Christian, er det du som er her? Oi. Hva faen var det? Det var den periskopen. Åja. Christian, hvis det var deg, Christian, kan du gjøre det en gang til? Hvis det er en annen som er her, en kvinne, kan du gjøre deg til kjenne på et eller annet vis, så vi skjønner at du er her? Det er meg. Nå ble det jo dødt her. Det ble veldig dødt. Skal vi prøve å bevege oss litt bortover? Ja, det kan vi. Sette den her. Hæ? Hva var det? Det var en syk lyd. Det, helt... det hørtes nesten ut som enten skyvelyd eller piano eller noe sånt. Nei, det var en kvinne, sånn mumling. Rett bak meg. Jeg hørte bare. Men jeg lurer på om det kan ha vært gulvet. Nei. Nei, det kom der borte fra. Men jeg vet ikke om det var oppe, nede eller i denne etasjen her. Tror jeg det er denne etasjen, faktisk. Nede? Nei, jeg tror det er denne etasjen. Jeg tror det er denne etasjen lyden kom opp av. Hva var det? Det var en syk lyd. Hva var det? Det var en syk lyd. Sånn. Kan du få lampa di, Tonja? Det var Jens. Det var meg. Nå må bare prøve å finne ut hvor er du skal stå hen for at IL-lyset ikke skal drive og... Det er ikke meg. Nå går katteballene av også. Er den bak deg også? Hva faen var det? Hørte du det? Ja, ja det ja. Hørte jeg. Du hørtes ut som paraminen. Nei, men det var en skivelyd. Alle ballene går jo av nå.
Først gikk den der borte, så gikk den i midten, og så gikk den her av. Men det kom jo en lyd her da. Nå kom det igjen. Hva er det, Lina? Hva faen? Nå går den. Hæ? Ja, men se her da, den gikk jo av. Hva var det? Hørte brølet? Ja, det var jo høy. Ja. Kan vi ta på lys, vær så snill? Hva er det, Lina? Hva faen? Det er det her. Hæ? Ja, men se her da, den gikk jo av. Hva var det? Hva er det, Lina? Hva faen? Det er det her. Hæ? Ja, men se her da, den gikk jo av. Hva var det? Hva er det, Lina? Hva faen? Det er det her. Hæ? Ja, men se her da, den gikk jo av. Hva var det? To av kattebalene gikk av samtidig. PMB-en gikk av. Gulvet rister, det høye skrapelyder. Og hva er dette her for noe? Så vi konkluderte jo mens vi var på loftet at ja, det måtte være en brøytebil. Altså, hva faen skjer her nå? Den gikk av. Katteball, altså. Og vi står jo i ro. Der, den går av. Hører... Ja, den var jo høy, både den var. Altså, gulvet vibrerte. Er det en dør som åpnet seg? Nei, det er ikke det heller. Det er flertall. Nei, det kan jo... Der, ja. Er det... Åja. Ok, den er gjerne. Det er den der, ja. Okay, men den gikk jo av. Den gikk av. Katteball gikk av. Altså, det skjedde veldig mye på en gang. Ja. Der, ja. Kan jeg skru av lyset igjen? Eller? Ja, skru av. Skal jeg ha det på? Kan du få den musikkboksen til å spille en gang til, sånn at vi skjønner at det ikke var en av oss? Sorry, det står helt opp på deg. Det var sånn der jeg helt rannet. Jeg så liksom helt opp igjen. Så det kan være opp med. Må holde jeg varm inn. Hvis det er noen barn som er her da, så har vi i hvert fall satt frem en søt bamse. Skal jeg tolke det som at det er et barn? Beklager at jeg maser, men kan du bare spille én gang til for å bekrefte at du er et barn? Tusen takk. Kan du gå bort fra den, sånn at den slutter å spille? Kjempefint. Du er jo veldig flink. Oi, nå er det en dunke lyd rett ved siden av meg. Jeg hørte det. Var det du som gjorde det? Men jeg lurer på om noe... Kan du gå vekk fra den boksen som... Takk. Kan du lage den lyden igjen? Den dunke lyden? Men altså, den pleier jo virkelig ikke å gå av så mye som man har gjort disse dagene. Men kan du gå bort fra den der? Tusen takk. Men hvis jeg nå, altså hvis du er et barn, så lurer jeg på om du er gutt eller jente. Så hvis du kan begynne å spille når jeg sier det riktige kjønnet. Er det en liten gutt? Du brukte litt tid på å svare, men det skjønner jeg at det kanskje er litt vanskelig å få det til sånn helt med en gang. Men kan du bekrefte at du er
En gutt, ja. Er du 10 år? Er du 9 år? Er du 8 år? Nå så jeg en skygge ved henne. Ja, jeg så det selv. Oi. Da gikk det en katteball. Altså, jeg vet ikke hva, men jeg følte liksom bare at det var noe bak meg. Jep, det var bak deg jeg sovet. Ja, altså jeg har frysninger på hele ryggen. For å si det sånn. Jeg får frysninger nedover hele ryggen bak meg. Og så sier Mirjana, jeg ser en svart skygge bak deg. Som stemte ganske overens med at jeg da følte at det var noen bak meg da. Ok. Ok. Skal vi bare teste på... Jeg kom borte, jeg sa, men okay. What? Det er radio her. Frank, vet du om syns lasergrenene på CCTV? Hvordan jobber? Musikken går gjennom kanalene. Der. Ikke heller. How? Det skal ikke være mulig. Hysj, hysj. Hva er det? Fly, sikkert. Ja, det er fly. Men ok, spill på det. Kanskje de vil vise oss noe musikk eller noe? Hva var det? Ja, hva faen? Nå fikk jeg frysninger. Hva var det? Det høres ut som en jente. Men ta ned antenna, fordi du øker bare radiusen på radioen. Christian, hvis du er her, kan du prøve å snakke gjennom det støyet her? Å, fy faen. Nå føles det som noen står bak meg. Hei! Hva heter du? Hei! Nå fikk jeg frysning. Kan du si hva du heter? Tom? Hvis du hørte Tom? Er navnet ditt Tom? Thank you.
Hva er det som skjer? Kjente du noe? Ja, du vet når noen kommer sånn og dulter borti deg bakfra. Ja. Var det du kjente? Ja. Men jeg sa det nå da i stad. Det er noen som sto bak meg når jeg var her. Nå har jeg jo dessverre ikke opplevd så mye hittil. Og da er det jo utrolig morsomt, selv om vi dessverre ikke har det på kamera, at man begynner å få opplevelser. Det setter jo på en måte litt denne standarden, og forhåpentligvis så går det bare oppover. Så jeg håper jo mer skjer. Jeg får en sånn prikk der borte. Men jeg vet ikke om det er bare refleksjonen av den. Se på... Se. Der, ja. Film bortover med kamera. Løft kamera høyre. Sånn. Og det er dørhåndtaket. Sånn. Der gikk kamera. Ja, den er der. Bytt batteri. Vi må opphente batteri. Vi venter her, Tonje. Ja. Hva skjer med det? Det er et eller annet rart med kameraet du har. Jeg tror vi bare skal prøve å gå bortover. Jeg skal ta og sette på litt sånn, så ser du noe. Gjerne det, for jeg ser ikke en tøddel. Oi, tersken. Jeg tenker bare å titte inn i rommet. Du har ikke mappet opp noen ting enda? Nei. Oi, dæsken! Det var meg. Jeg ser absolutt ingenting. Nå lyser opp for deg. Ja, her er det jo dead end. Ja, nei, vi kan gå opp samme trappa. Ja. Bare gå inn her i to sekunder. Strekfigur, der ser du, det er Geir. That's me. Sånn er det ser ut om den mapper opp noen. Nei, men det er greit. Da skal vi bare... Da vandrer vi egentlig oppover i bygget, tenker jeg. Vi gjør det. Dette var røykerommet. Hæ? Dette var røykerommet til de ansatte. Var det det? Ja. Røykerommet? Nei, Tonje, det var røykerommet. Tenker du at det er ikke noe så god når det er sånn, for der er det helt umulig å... Sånn er vi. Ja. Oi. Hva var det? Det var jeg som var borte i den. Nei, det er dunket. Nei, før det. Det høres ut som noe ble dratt. Ja, men jeg gjorde sånn. Ja, ok. Greit. Nei, ikke noe unormalt på termoen da, i hvert fall. Men har vi gått helt innerst i første etasje her? Ja, vi kan gå bort der, da. Ja. Dekker vi hele bygget. Men... Ingen som har gått i trappa, heller. Skal du gå bortover der først? Ja, jeg tenker det. Her er det en rem på dårlig div. Her står en rem på det. Hva er dette for noe? Masse vasker bortover. Mm-hmm. Ja, det er svære... Ja, du hørte lyden? Ja. Ja.
Det var ikke jeg som... Nei, det var akkurat det var som noen banket på døra ved siden av meg. Jeg hørte det, det gikk ut. Her var Tommy. 15.10.92. Oi, fy fader. Nå skal du ha tann, i hvert fall. Jeg så meg selv i speilet. Ja, da skjønner jeg at du blir redd. Dust. Idiot. Oi, oi, oi. Nå står vi fire stykker inn på et rom, helt i enden i andre etasje. Kan du komme inn hit her vi står? Åh. Kan jeg ikke fokusere? Hva skjer? Det kjentes ut som noen landet i nakken på. Sånn typisk sånn der spindelvevstatisk. Ja, det var veldig svagt, men det var bare sånn, jeg fikk sånn grøsning. Nå fikk Tony noe i ryggen. Nei. Jeg vet ikke hva det ikke var. Jeg bare fikk sånn hud. Om du følger Oi. Med... Oi, hva var det? Det var en stemme. Det var det. Det var en damestemme. Hæ? Det var en mann. Det var en mann? Ugle. Ugle? Ja, jeg hørte sånn. Jeg synes det hørte som en damestemme. Jeg hørte ingenting. Det var kanskje noen hallo eller noe. Hei, du klarte ikke å høre hva det var. Hva skjedde nå? Å Gud, jeg ble helt kald på kroppen. Ja, men så du termokamera? Nei, ikke for du sa det. Jeg så ikke på kamera, men jeg så det flimre akkurat som noe gikk foran eller noe. Men heldigvis har jeg det på film. Ja, altså den tar jeg opp også. Ja, det er sånn. Jeg så ikke på kamera, men jeg så det flimre akkurat som noe gikk foran eller noe. Lyder, altså. Altså, mye rare sånne... Du vet det er spesielt uten at Tony reagerer på høyre stemmer. Da er det liksom... Skal vi prøve en tur opp på loftet? Ja, skal vi ikke gå igjen først? Vi har vel bare vært på høyre stemmer? Åh, vi har bare vært... Ja, det har vi jo. Herregud. Ok, nå var det et eller annet tilbake på meg. Hva som skjer? Fælt, du driver og følger ting i båten. Ja, det er helt... Det var en skygge bak Ida. Og der filmer jo selvfølgelig ingen. Det var en skygge. Var det det? Ja. Jeg så det foran vinduet. Hva som skjer? Fælt, du driver og følger ting i båten. Ja, det er helt... Det var en skygge bak Ida. Kan du være så snill å komme inn hit? Hvis det var du som gikk forbi? Jeg har hatt følelse at noen har hengt bak ryggen på meg hele tiden. Ja, det knaket der ute. Nei, men det var en skygge foran vinduet. Kan du være så snill å komme inn hit, her vi står? Hvis ikke, så må jeg komme ut til deg. Det var sært. Hvor var det du ble av? Nå kiler det i håret mitt også. Ja, det gjør det, ja. Altså, jeg føler ting på huet hele tiden, altså. Driver du og kiler folka i... Nå knaket det borti der, ja. Borti der?
Sånn... Sikker på at det var der, ikke meg? Nei, det var ikke sånn gummi... Nå nappet det i håret mitt, for faen. Gjorde du det? Tuller du det? For jeg kjente noe på armen nå, men jeg var veldig sånn, det er kanskje noe. Det er helt vilt der oppe, altså. Men altså, det var akkurat som noen dro ut et hårstrå, på en måte. Ja, såpass, ja. Men jeg vet ikke... Jeg kan jo ikke si med sikkerhet at det kan jo ha vært et hår som har sittet fast, men jeg tror at jeg sto liksom helt... At jeg hadde hodet helt i ro. Et eller annet som skjer her. Men det er så rart at vi får ikke noe... Det, altså det vi spør om og sånne ting, det skjer jo ikke. Det er bare sånn der... Noen kommer og dytter bort deg, noen napper deg, og du hører en stemme. Det kan det være noe. Barn som driver og leker med oss? Ja... Ja. Er det noen som driver med rampestreker her? Du må gjerne fortsette. Vi vil gjerne se deg også, vi. Hva er det sånn? Åh! Her inne? Ja! Yes. Rett til siden av meg! Du hørte det? Jeg hørte det. Er du her inne? Ting flytter seg oppå, vet du. Åh, det var hår igjen! Hva er det som skjer? Seriøst! Det er helt vilt, altså! I håret? Ja, håret, ja. Det som er i håret, da. Kan du vippe av capsen min? Hvis du har såpass med energi? Vi vil gjerne at du gjør en rampestrekk. Altså, det er jo ikke spindelvev fra taket her. Det er jo liksom ikke noe... Spindelvev napper ikke ut et hårstrå, eller? Nei, det har hørt ut som en liten... Men det har ikke jeg kjent, da. Men det er mer sånn at noe har... Men jeg vet som sagt ikke om håret har hengt fast i meg selv, eller... Men jeg sto ute fra veggen, i hvert fall. Samme her. Vi skal opp i andre etasje. Jeg ble tatt på. Ja, men jeg hørte noe rett før du sa det. Ja, jeg ble tatt på skulderen. Jeg ble sånn dyttet på en måte. Ja, men jeg hørte en skyvelyd rett før du sa det ble tatt på. Var det, kan det være? Ja, det var det kanskje. Åh, jeg glemte å ta med jakka, jeg. Vent da. Det er ikke ofte jeg... Legg merke til at jeg ble dyttet på eller tatt på, eller... Altså, det var noe fysisk som jeg fikk kontakt med, jeg kan si sånn. Det var jo egentlig veldig spesielt for min del, og det henger igjen. Skal vi gå inn på et rom og bare ha sånn par minutters... Vi begynner bare å være med rommet. Ja, så var vi nå. Altså, vi har ikke vært der. Ja. Men det er bare det bråker, vel? Å ja, faen, det var det da. Ja, men vi kan jo skru den av. Ja. Pass på sånn. Se. Oi. Hæ? Hørte dere ikke stemmene? Jeg hørte ikke noe med H6-en. Ja. Men jeg setter den ut i gangen her, jeg. Hva da? Hva? Jo, jeg setter den foran CCTV. Ja. Vi hører jo den. Oi. Ja, det var jo en stemme. Det var stemme, ja. Hvem var det som snakket nå? Var ikke det dere? Nei, det var ikke oss det. Det var jentestemme. Det er jo det jeg sier. Jeg hørte det, jeg. Er det ingen som går rundt her? Nei, det var inne her. Det var her inne. Det kom jo herifra. Jeg hørte jo det ute i gangen også. Nei, det er folk ute. Det må det være. Det må jo være utenfor her. Men med en gang jeg skrudde den på, så bare spilte den og spilte og spilte, så jeg skrudde den av igjen. Ja. Ok, men da hørte vi snakking to ganger. Ja, men det må ha vært ute. Ja, men... Stå for nærme et eller annet. Men det er ikke noe fotspor her.
Nei, men du må jo ha vært utenfor. Det er jo ingen. Jeg skjønner ikke hvem som er utenfor her nå klokka... Med mindre det er de nede på Håke, da. Nei, de kanskje snakker så høyt. Jeg vet ikke. Men det er ikke noen fotspor rundt her. Nei, men det hørte ut som jenter. Ja, det gjorde det. Hva som skjer? Hvorfor vil ikke den... Nei, det, det må være ute. Det blir jo helt tom for ord her. Det var min feil at det kom med kneppelyd. Men du, hvis du som er her, som fikk den til å spille, kan du gå foran den igjen og få den til å spille en gang til? Bare for å bekrefte at du faktisk er her. Takk. Vi har hørt... Kan du gå vekk fra den? Takk. Vi har hørt jentestemmer nå de siste par minuttene. Om det er du som har prøvd å snakke, kan du gå bort til den spilledåsen du får til å spille av igjen nå? Når jeg teller til fire, så får du til å spille av. En, to, tre, fire. Ja, det er folk ute helt langt, altså. Men hva i all verden gjør folk ute sånn? Nei, men jeg lurer på om vi hører dem veldig langt, altså. Ja, men da har vi hørt det tidligere også. Kan du trekke vekk fra spilledåsen? Kan du gå bort fra den? Altså, jeg tror den er klikk nå. Jeg lurer på om det er batteri, altså. Jeg vet ikke. Da prøver vi den her, da. Det er jo helg, da, så... Sikkert masse ungdommer ute nå. Fan. Skal vi gjøre sånn? Ja, den tror jeg starter opp. Kalibrerer. Da har vi satt ut et annet apparat som du kan leke med. Hvis du går på den ene siden, så lyser den ene siden grønt. Går du på den andre siden, så lyser det rødt. Kan du bare gå bort til den og få en av fargene til å gå av? Bare sånn vi forstår at du har skjønt hvordan den fungerer. Jeg kan prøve å gå ut hver gang, da. Vi finner jo fortsatt ikke noe logisk forklaring på hva det er for noe. Så det, for min del, så lar det... Det forblir en gåte, altså. Kan du være så snill og bruke all din makt, all din energi... ...og fortelle meg hva du heter for noe, så kan jeg høre deg godt igjennom den her. Hva er det du heter? Veldig stille her. Mm. Jeg føler det er mer stille her nå enn det var tidligere, altså. Har du gått til en annen etasje? Om du har gått opp på loftet, kan du banke i gulvet? Å gå fra liksom loftet i sted til dette her, det er jo... Ja.
tenkte at det var litt rart med to like type steder på rad, men spennende å se om det er forskjellig, holdt på å si om det føles forskjellig på de to stedene, som er tross alt i nærheten av hverandre, og barnehjem på samme tida, sånn cirka. Jeg har ikke helt visst om det jeg har begitt meg ut på kanskje kan slå tilbake på meg selv, i og med at jeg tvinger folk til å gå på solorunder, jeg tvinger folk til å dra på steder som de kanskje absolutt ikke hadde sett for seg å reise til. Muligens flere som får seg noen aha-opplevelser, men samtidig også kanskje utvikler seg som etterforskere, og at de kanskje setter pris på alt det jævlige jeg drar det gjennom. Ja, nå er vi altså på lokasjon nummer to. Dere trodde kanskje at dere slapp unna solo denne gangen, men dessverre så gjør dere ikke det. Men i dag er det to som skal på solo. Ah, fy faen. Det var dere kanskje ikke forberedt på? Nei. Jens, du har allerede hatt solo. Det har jeg. Derfor skal du få lov å trekke neste. Ok. Nå øker pulsen min bare mer og mer, kjenner jeg. Vær så god. Tusen takk. Der har altså Jens funnet konvolutt. Hvem er det som skal på solo? Jentene er trygge. Å nei! Frank! Det blir Frank. Ja, hva har du å si til det? Nei, jeg tenker egentlig at jeg hater alle her nå. Jeg tror egentlig at jeg trekker meg. Nei, det får du ikke lov til. Du skal få lov til å trekke neste. Hvem skal jeg torturere? Ikke nervepirrende hver gang. Jeg vet hvem jeg håper det blir, men... Vi vet at det ikke er Jens. Vi vet at det ikke er Jens, ja. Ja. Vi vet at det også ikke er meg. Ja. Det er ingen som er freda. Men dette blir fryktelig morsomt. Det var forventet. Jeg visste jeg kom til å få solo der. Jeg var helt sikker på at det kom til å skje i løpet av første turen. Da hadde du virkelig riktig følelse. Ja, den var korrekt. Frank og Ida i ilden i dag. Ida, du er jo nå trekt ut til solo. Ja. Hva tenker du om det? Har du forberedt deg på det? Er du klar for det? Jeg har prøvd å mentalt forberede meg, men det er lettere sagt enn gjort, holdt jeg på å si da. Så jeg tror ikke jeg er så klar som jeg... skulle ønske. Du har ikke tenkt ut noen spesifikke måter du skal gjøre det på? Nei. For å håndtere eventuelt frykt? Jeg tror jeg bare frykt. Må kjøre på og gå, bare. Late som ingenting, og så bare gå på. Ja. Ja. Frank, du skal jo også på solo. Ja. Har du gjort deg noen tanker og ideer om hva du skal gjøre? Bare utfordre meg selv. Ja. Gjøre det så enkelt som mulig. Mm. For min egen del. Og så bare prøve, jeg vet ikke helt, blir å utforske seg selv, tenker jeg. Ja. Er du nervøs? Ja, for så vidt. Mm. Du skal jo først ut i kveld, så når klokka slår midnatt, så skal du på solo. Ja. Og ikke så veldig lenge etter, så skal du ut i ilden etterpå. Hurra. I mellomtiden så skal vi gjøre et lite eksperiment. Vi har jo fått et oppdrag fra oppdragsgiver her om å prøve å finne ut og lokalisere en lyd som går inn i bygget her. Så vi skal nå dele oss opp, så nesten hele teamet skal ut.
to skal sitte igjen her på HQ og følge med på CCTV. Og så kommer en person til å gå på, eller en gruppe da, på to personer kommer til å gå opp på loftet. Og så kommer to personer til å være i andre etasje i en enden, og andre etasje i andre enden. Og så kommer en gruppe på to til å være her nede i første etasje. Hvis den lyden dukker opp, så har vi spredt oss rundt i hele bygget, så ser vi hvor lyden er nærmest. Høres det greit ut? Lurt. Veldig lurt. Nice. Da tenker jeg at vi bare setter i gang, og ser om vi klarer å debunke denne lyden. Eller i hvert fall finne ut hva det er. Eller finne ut hva det er. Let's go. Yep. Yes! Da vil vi be den som eventuelt er i bygget om å lage skyvelyden som ofte høres. Vi har flere folk plassert ut gjennom bygget, sånn at de mest sannsynlig klarer å høre skyvelyden hvis du lager den. Nå kom det et lite dunk i gulvet på Håke, som hørtes ut som det kanskje kunne komme fra gulvet under oss. Det er typisk at det er kjelleren når vi er i alle andre etasjer. Det er i så fall krypkjelleren. Ok, jeg vil at vi skal kjøre et eksperiment, og det er når jeg teller til tre. Da skal absolutt alle prøve å trampe i gulvet eller slå i veggen ved siden av seg, så ser vi om det øker aktiviteten på noen som helst måte. Mottatt. 1, 2, 3. Vi skulle flere ganger også. Jeg vet ikke om vi skulle en tramp eller... Sjæl. Bak oss. Det høres elektrisk ut. Det er Geir som beveger seg. Var det noen som gikk nå? Ja, vi går i første etasje for å prøve å lokalisere en lyd. Hører ikke den lyden her i det hele tatt. Ok. Mange. Hva er den lyden? Jeg vet ikke. Det må være noen som går ut. Det er skritt. Ja, det tror jeg. Er det noen som går nå? Jeg hører masse skritt. Ja, jeg kan høre det. Jeg hørte det også nede i første etasjen, men Frank hørte det ikke. Men jeg også hørte det som noen gikk, ja. Men var det ikke utenfor? Det hørte det som noen som gikk i snø, liksom. Nei, nei. Altså, jeg hørte det på gulv her inne. Ja, det hørte det som noen kom her inne. Ja, vi også synes det hørte det som at det kom fra gulvet her. Var det ingen som gikk? Nei. Jeg er sikker på at det var ute. Vi sitter helt i ro. Alle stille i første i hvert fall. Ingen bevegde seg, men jeg hørte det i første. Ingen som bevegde seg i andre etasje heller. What the fuck?
Vi hørte det her oppe på loftet også. What? Det var et hyggelig skritt. Det var høyt. Det er der borte. Det var akkurat det som det var kamera, for jeg hørte en lyd i... ja, det sier jo ingenting, men ja. Den retningen. Det var min arm, okay. Så klart. Vi hørte noen som gikk oppe her i sted. Kan du komme tilbake og gjøre det igjen? Vi har satt opp to ting på gulvet her som lyser rødt. Og de vil registrere deg hvis du går her. De vil registrere skrittene dine. De er ikke farlige. Det er kun for at vi skal se at du er her. Vi har også satt opp en spilledåse som står ved siden av meg her sånn. Og hvis du går foran den, så vil den spille en melodi. Og da kan vi også vite at du er her. Vi har hørt stemme her tidligere. Og noen mente det var en dame, og noen mente det var en mann. Så hvis du kan si noe, prøv å si noe litt høyt, så kanskje vi kan høre om du er mann eller dame. Hvis du trenger energi, så kan du ta energi fra en av oss, eller fra utstyret som vi har satt ut. Du kan også gå bort til den svarte boksen som står ikke så langt ifra det som lyser rødt. Den vil lage en lyd. Hvis du er i nærheten av den, den kan du også ta energi ifra. Og du trenger ikke å være redd for å gå forbi meg. Jeg vet jeg står litt nærme utstyret. Vi prøver bare å finne ut om det er noen her som ønsker kontakt. Som kanskje har noe de vil si. Jeg føler jeg står på en båt akkurat nå. Jeg står og veier frem og tilbake. Ja vel. Jeg klarer ikke å liksom holde balansen. Det er jævlig hardt. Trever du å ta energi fra Eirik? Det virker som hele huset bare står på vann. Bølger som bare går. Hjelper det hvis jeg... Herregud! Men, yes. Hva skjer? Jeg vet, altså jeg klarer ikke... Det er akkurat som hele greia. Jeg ser det, du står og gynger. Ja, jeg klarer ikke. What? Er det fordi du står og ser på lyset på skjermen? Oi! Oh, what the f... Hva er det som skjer her nå? Jeg ser det. Åja, det er IR-lyset. Er det lite batteri? Det er sikkert lite batteri, ja. Du har sambandet. Mm. Jeg har lyst til å høre om noen kan komme opp med batteri. Kan noen komme opp med et nytt IR-lys? Dette er tom for strøm. Er det du som påvirker Eirik? Hvis det er det, kan du i så fall bekrefte det på en eller annen måte. Enten ved å gå til... Et av de instrumentene vi har satt på gulvet, eller du kan banke.
Jeg står til og med inntil veggen og likevel tror jeg vaier. Jeg ser det. Men det skjedde jo etter at jeg sa at de kunne ta energi ifra oss. Ja, det er... Var det ikke det? Jo, det kan gå til det. Men hvis, hvis det er du som har påvirket Eirik og som har prøvd å tappe energi fra han... Oi. Oi, nå er det noe inn på rommet til venstre for deg, Tonje. Litt frem og til venstre. Det var noe som gikk inn der nå. Noen hvit, rar greier som kom ut og gikk inn igjen. Der? Ja, eller? Rett frem og til venstre. Okay. Forbi den der... Hvis du gikk inn der nå, så kommer jeg bare helt forsiktig for å si hei. Er du inne på der? Åh, det er ekkelt. Det ser akkurat som hele rommet bare er en tåke. Det var meg. Ja, men akkurat som... Men jeg tror det er noe, håper å si, snøen utenfor eller et eller annet, men akkurat som røykfylt rom. Ok. Var det det rommet dere stod ved nå som det gikk noe inn i? Mhm. Men da har du lista deg, for at den her har det ikke kommet lys på i det hele tatt. Kan du prøve å gå ut fra det rommet, og så få den til å lyse, sånn som jeg gjorde nå? Vil du ikke komme ut derfra? Har du ikke lyst til at vi skal se at du går rundt her... Og, hva skal jeg si, sjekke hva vi driver med. For jeg tror det er noen her som egentlig er ganske nysgjerrig på oss. Nå er jeg uvel. Er det noen barn som går i gangen her? Det er akkurat som det går nedover. Altså, det punktet her, jeg klarer ikke. Jeg må flytte meg. Ja, men prøv å flytte deg bare litt bakover eller fremover. Åh, nå var det noe som fløy rett foran meg her. Ok, men vet du, jeg lurer på om jeg bare tester. Bare... Det var mye av magen min. Sette den her, bare for å se. Men, Oi, nå var det noe som fløy opp i taket her. Ok, så det er et eller annet imellom deg og meg da, Tonje. Ja, Eirik. Ja, noen vi ikke ser, eller hva jeg skal si. Men da virker det jo som at det er et eller annet som går imellom oss. Mari, kan du gå og bitte litt for Sonja? Men Eirik, da? Kan du slutte? Jeg prøver skikkelig hardt. Men altså, jeg er uvel. Jeg er sånn... synet går inn og ut av fokus. Jeg er kvalm. Jeg får ikke til å holde balansen. Altså, det er noe her som gjør noe. Ja, for du var ikke sånn når vi gikk opp hit. Nei. Skal vi gi oss? Ja.
Frank, er du klar for å gå på solo? Ja. Ja? Har du bestemt deg hvor du skal gå? Overalt. Overalt? Ja. Ja. Jeg tenkte jeg begynte i kjelleren. Du begynner i kjelleren? Ja. Ja. Og så bare går jeg bort til døra der borte, og så går jeg opp hit, og så går jeg til trappegangen, og så opp i andre. Ja. Og så får vi se hvor lang tid jeg bruker, og om jeg går på loftet. Ja. Skal du ha med deg noen utstyr, eller skal du bare vandre? Bare vandre. Bare vandre. Det virker som at det bare er lyd å gå på, så da wow, trenger man utstyr. Ja. Så har vi lyd, lyd og bilde. Lykke til. Takk. Da går vi og vandrer i mørket uten lommelykt. Da gjør vi slik, så vi kanskje ser hvor vi går. Det er veldig stille i bygget. Får liksom ikke noen følelse av at det er noe. Hvis det er noen her med meg, kan du lage en lyd? Har du noen form for å kunne kommunisere? Vet du at du er død? Vet du at du har gått bort? Du lager ganske mange sånne skyvelyder som veldig mange lurer på. Har du mulighet til å lage de igjen? Det hadde vært fint om du kunne laget et eller annet lyd, eller sagt noe. Nå går vi en tur opp i andre etasje. Det er ikke så lett å se uten lommelykt.
dessverre der så hadde jeg jo på en måte satt meg til ro med at det var rolig bygget. Jeg hadde liksom ingen følelser, ingenting der. Så ja, du skvetter litt til liksom, oi, navnet mitt kom opp. Jeg har ikke opplevd noe, eller ingen følelser her, eller noen ting. Så det gikk mye bedre enn jeg frykta. Ja, Ida, da skal du da altså på solo. Nå skal jeg i ilden. Føler du deg klar? Ja, både og. Både og? Det er greit å få det ferdig, og så får vi se hvor mye man klarer, tenker jeg. At disse her folka her orker å holde ut med ideene mine, at jeg tvinger dem på solo og alt mulig. Dere er modige folk, det skal dere ha. Gøy med utfordringer også. Det er det. Mm. Du må ha masse lykke til. Takk. Here we go. Yes. Okay. Da prøver vi da. Jeg tenker jeg egentlig bare begynner i andre etasje. Nå har jo Frank ikke hatt noen lyder, mens vi har hørt en del på HQ. Her har vi opplevd mye tidligere, så kan jo hende vi får noe her oppe. Jeg må innrømme at jeg er dritnervøs akkurat nå. Jeg har egentlig mest lyst til å springe ned, men jeg skal ikke gjøre det. Her har vi blitt revet i håret litt tidligere, og noen har følt berøring. Så vi ser hva som skjer. Sikkert noen som ser at jeg går med lys. Jeg tenker ikke å utfordre meg selv med å skru av det helt enda. Det er veldig rolig her, egentlig, også. Men absolutt et greit sted å starte med solo, hvis man ikke har vært på det før. Her har vi et rom jeg ikke har vært inne i tidligere. Tenker jeg prøver å skru av lyset her litt, ser om jeg hører noe. Er det noen her oppe sammen med meg nå? Kan du lage en høy lyd der du er? Det er veldig stille også. Men jeg kjenner det er veldig greit akkurat nå. Jeg skjelver i stemmen. Og jeg er kald, det er ingen god kombinasjon. Nå synes jeg hørte en lyd, men jeg tror ikke det var noe. Utfordringen er at vi skal klare to etasjer. Nå har jeg i hvert fall gått gjennom en, si. Jeg tenker egentlig jeg går ned i første etasje. Dersom vi har hatt flest lyder mens vi satt på HQ. Hvis du er her sammen med meg, kan du lage en høy lyd?
Kan vi lage et høyt dunk? Plystrelyd? Et eller annet? Gud, nå holdt jeg på å drite på meg. Og det kjentes ut som noen tok meg i håret. Igjen. Men jeg tror jeg bare innbilder meg ting. Er jeg alene her? Her har jeg faktisk ikke vært på runde tidligere, så nå prøver vi ut det. Å, Gud. Der ser dere hvor nervøs jeg er. Det var bare meg og noen plater som smalt. Jeg synes jeg hørte noen som snakket, men det var sikkert bare HQ. Det kan hende er han statsministeren. Jeg klarer ikke å se hva som står. Vent litt. Jo, det er Mikkelsen selv. Er du her fortsatt, Mikkelsen? Det var bare meg. Det som er rart er at vi har egentlig bare hørt mest damestemmer. Og han hadde jo mange elskerinner som bodde her. Så det er godt mulig at de har vært på besøk mens vi har vært her. Jeg har ikke vært så veldig mye i kjelleren heller, så jeg prøver meg her. Jeg kunne prøvd å gå på loftet, men det bare... Ja, det frister ikke så veldig. Jeg kan gå opp i andre her, da. Jeg er litt usikker på hvor jeg kommer, faktisk. Jeg har ikke brukt denne trappa. Skutt i andre versjonen. Det er en smalt. Og jeg er her, ja. Ok. Siden det var første gang på solo, så var jeg dritnervøs. Så stemmen skalv, det var kaldt. Ja, så det var jo en utfordring uansett. Og den lommelykta den ble på nesten under hele turen. Men det var min trygghet der og da. Når jeg fikk vite at det var et nytt barnehjem, så tenkte jeg jo med en gang at ok, her har vi samme historie. Men her var det en litt annen setting hvor det ikke var den samme type, hva skal vi si, grove historier. Så det var et mer sånn snilt barnehjem. Det ble jo et lettere oppdrag da, for min del, men fortsatt veldig spennende utifra at det var barnehjem. Men jeg tror det var litt godt å kunne få noe som var litt ikke like tøft da. I og med at det andre satt igjen så godt. Og vi fikk beskjed om at det var at vi faktisk hadde fått en oppgave, da. Eller at det var et mål bak undersøkelsen, så var det egentlig litt kult. For det er jo ofte det vi får når vi får vanlige oppdrag. Da er det jo en mål og mening bak ting.
Så det gjorde det jo enda mer spennende, og da får jeg brukt min kreative side, hvor jeg kan finne på eksperimenter. Så det var kult, og da fikk vi jo gjort det med H6-eksperimentene, og fordelt oss rundt i bygget og prøvd det. Så jeg elsker å få oppgaver. Den første tanken jeg hadde når jeg gikk gjennom bygget der for første gang på befaring, så hørte jeg jo denne lyden. Og det første inntrykket jeg hadde var at det hørtes ut som vind som blåser gjennom ventiler, altså luft rett og slett. Men igjen så flytter denne lyden seg gjennom bygget, så når du da går mot lyden, for eksempel oppe i andre etasje hvor du tror du kommer fra, så høres det som lyden plutselig er nede. Så kan man gå ned i kjelleren, og så høres det plutselig ut som det er i første etasje. Vi prøvde på en måte alt egentlig for å finne ut og trigge hva det her egentlig var. Men jeg tror konklusjonen er at vi fortsatt ikke den dag i dag vet hva den lyden er. Det oser av historie, uten tvil, men selve stedet er ikke noe å være redd for. I det hele tatt. Der er det trygt å være. Herregud, for en lokasjon. Her har vi ingenting å gå etter. Har det vært så fæle ting her at ingen på en måte vil si noe om det? Jesus Christ, hva er det jeg har gjort? Altså, ikke nok med at vi liksom har klart å få tilgang til en lokasjon her. Men det å gå inn der for første gang, gå ned trapper. Altså, mind blown. Det å få lov til å tilbringe såpass mye tid på en sånn, det er det ikke veldig mange som får lov til. Så at vi faktisk har fått den muligheten, det er faktisk helt surrealistisk og helt sinnssykt. 1, 2, 3. Ok. Dæven. Oi. Og så ligger jeg her alene, tror du ikke jeg får panikk?